spurte, er det riktig? Som ikke fryktet Gud, og ikke tok hensyn til noen mennesker. Og de hadde blitt pisket. Navn er Joel André Nilsen. Velkommen til Bibel-TV. Velkommen til Bibel-TV. I dag skal vi lese slutten av 2. Korinterbrev. Og der skal vi blant annet lese om hvilke høye åpenbaringer hva Paulus har opplevd. Og dette er jo en av de stedene der det står mest om hva han opplevde i kapittel 11 og kapittel 12. Og så skal vi lese litt grann om innsamlingen til de fattige kristne i Jerusalem. Men først la oss be. Jesus, takk for denne dagen. Takk for at du er stor. Takk for at vi kan frimodig overgi oss selv til deg. Hjelp oss å kunne se at du hjelper oss når vi kommer til deg. Nå vil vi be om tilgivelse for det vi har gjort galt i tanker, ord og gjerninger. Og vi vil også velge å tilgi de som har såret og krenket og syndet mot oss. Og vi legger det over i dine hender, Herre, og forlater det. Takker deg for at du er stor nok til å ta deg av saken på alle måter. Amen. Og da skal vi altså begynne på 2. Korinterbrev, og har du en bibel, så finn den gjerne fram, og vær med og les 2. Korinterbrev, kapittel 8. Vi vil nå gjøre kjent for dere, søsken, hvor stor nåde Gud har vist menighetene i Makedonia. For i sin nød ble de hardt prøvet, men deres overstrømmende glede og dype fattigdom har gjort dem rike og villige til å gi. De ga etter evne, ja over evne og frivillig. Det kan jeg bevitne. De ba inntrengende om å få bli med på gaven og tjene de hellige sammen med oss. Og de ga ikke bare slik vi håpet, men de ga seg selv, først til Herren og så til oss, slik Gud vil det. Derfor ba vi Titus om å gjøre ferdig den gaven som han allerede hadde begynt på hos dere. Dere har jo overflod av alt, av tro og tale, av kunnskap og iver, og av den kjærlighet dere har fra oss. Så må dere også med denne gaven vise deres overflod. Jeg sier ikke dette som en befaling, men jeg nevner de andres iver for å prøve om kjærligheten er ekte hos dere. Dere kjenner vår Herre Jesu Kristi nåde. Enda han var rik, ble han fattig for deres skyld, så dere skulle bli rike ved hans fattigdom. Jeg sier min mening om dette, og det kan være nyttig for dere. Dere begynte så godt i fjor og viste i handling at dere virkelig ville dette. Nå gjelder det å fullføre. Som dere villig gikk i gang, må dere nå villig fullføre, alt etter evne. For når den gode viljen er til stede, skal den verdsettes etter det en har, ikke etter det en ikke har. Det er jo ikke meningen at andre skal få hjelp, og dere har det trangt. Men det skal være likhet. Denne gangen har dere overflod og kan hjelpe dem som lider nød. En annen gang har de overflod og kan hjelpe dere når dere lider nød. Da blir det likhet, slik det står skrevet. Den som fikk mye, hadde ingen overflod, og den som fikk lite, led ingen mangel. Gud være takk, som har vakt denne iver i Titus hjerte. Han sa ja da jeg ba han, og ble så ivrig at han nå reiser til dere fordi han selv vil. Sammen med han sender vi den bror som har fått ros i alle menighetene for sitt arbeid for evangeliets skyld.
Ikke bare det, men han også blitt valgt av menighetene til å reise sammen med oss og overbringer gaven som vi har fått i stand til Herrens ære, som et tegn på vår gode vilje. Vi vil unngå enhver kritikk i forbindelse med dette store beløpet vi har hånd om, for vi vil gjerne gjøre det som er rett, ikke bare for Herren, men også for mennesker. Sammen med disse to sender vi enda en bror. Vi har ofte og på mange måter sett eksempler på hans iver. Han har stor tillit til dere. Derfor er han nå enda mer ivrig etter å ta fatt. Når det gjelder Titus, så husk at han er min medhjelper og medarbeider hos dere. De andre brødrene er menighetens utsendinger til ære for Kristus. Gi derfor menighetene et synlig bevis på deres kjærlighet til dem, og la dem få se at det er med rette vi har rost dere. Kapittel 9. Egentlig er det ikke nødvendig at jeg skriver til dere om tjenesten for de hellige, for jeg vet at dere er villige. Her i Makedonia roser jeg dere og sier at dere i Akaia har vært forberedt siden i fjor, og deres iver har inspirert mange. Nå sender jeg disse brødrene til dere, så det skal vise seg at det ikke var tomme ord vi kom med når vi roste dere for dette, men at dere er klare, slik jeg har sagt. Jeg vil jo ikke at makedonerne skal komme sammen med meg og finne dere uforberedt, for da ville hele tiltaket bare bringe skam over oss, for ikke å snakke om dere. Jeg fant det derfor nødvendig å be disse brødrene reise til dere på forhånd, og i god tid gjøre klar den gaven dere har gitt løfte om. Da kan den ligge ferdig som en velsignelse, og ikke som en gniergave. Men det sier jeg, den som sår sparsomt, skal høste sparsomt, og den som sår med velsignelse, skal høste med velsignelse. Enhver skal gi det han har bestemt seg for i sitt hjerte, ikke med ulyst eller med tvang, for Gud elsker en glad giver. Og Gud makter å gi dere all sin gave i rikt mål, så dere alltid og under alle forhold har nok av alt. Jeg har overflod til all god gjerning. For det står skrevet, han strødde ut og ga til de fattige, hans rettferd skal alltid vare. Han som gir såkorn til den som skal så, og brød til å spise, han skal også gi dere såkorn. Og la det bære rikelig, og la deres rettferdighet bære rik frukt. Dere skal ha rikelig av alt, så dere gjerne vil gi, og så skal takken stige opp til Gud når vi overbringer gaven. For denne tjenesten, denne gudstjenesten, er ikke bare en hjelp for de hellige i deres nød, den skaper også en overflod av takk til Gud. Når dere trofast har fullført tjenesten, vil de prise Gud fordi dere var lydige og bekjente dere til Kristi evangelium, og helhjertet delte med dem og med alle. Og de vil be dere og lengte etter dere, fordi Gud har gitt dere denne overveldende nåden. Gud være takk for sin usigelige gave. Da har vi kommet til kapittel 10 i 2. Korinterbrev. Jeg, Paulus, som går for å være svak når jeg er hos dere, men modig når jeg er borte. Jeg formaner dere ved Kristi egen vennlighet og mildhet. Jeg ber dere, la meg slippe å vise motet mitt når jeg nå kommer. Men jeg vil være både fast og dristig mot visse folk som sier at de drives av rent menneskelige motiver.
og ved vel går vi fram på menneskelig vis. Men har for vel går vi fram på menneskelig vis, men vi kjemper ikke med menneskelige midler. Våre våpen ikke fra mennesker, men det har sin kraft fra Gud, og kan legge festninger i grus. Vi river ned tankebygninger og alt stort og stolt som reiser seg mot kunnskapen om Gud. Vi tar enhver tanke til fange under lydigheten mot Kristus. Og når dere har nådd fram til full lydighet, står vi klar til å straffe enhver ulydighet. Ha dette klart for dere. Den som for egen del overbevist om at han tilhører Kristus, bør tenke over dette en gang til med seg selv. For også vi tilhører Kristus like mye som han. Jeg kunne ha skrytt enda mer av den fullmakt Herren har gitt oss. Fullmakt til å bygge opp, ikke til å rive ned, og ikke til å rive dere ned. Og det vil jeg ikke ha skammet meg over. For jeg har jo ikke skrevet brev for å skremme dere. Brevene myndige og sterke, sier noen. Men når han kommer selv, han spak og sier, og det han sier lite å bry seg om. Den som mener det skal merke seg dette. Det ingen forskjell på det jeg gjør når jeg hos dere, og det jeg sier i mine brev når jeg borte. Vi våger ikke å regne oss blant visse andre som gir seg selv anbefaling. Eller å sammenligne seg med seg selv, eller å sammenligne oss med dem. Når de bruker seg selv som målestokk og sammenligner seg med seg selv, viser de sin uforstand. Vi vil ikke skryte uten mål og grenser, men bruker som målestokk det målet Gud har satt for oss, at vi skulle nå fram også til dere. Vi strekker oss ikke lenger enn vi kan rekke, som om vi aldri hadde nådd fram til dere. Men nå har vi altså nådd dere med Kristi evangelium. Nei, vi skryter ikke uten grenser, så vi tar æren av andres arbeid. Men vi har det håp at deres tro skal vokse, slik at dere kan gi oss enda større fremgang etter den målestokk som satt for oss. Da vil vi kunne forkynne evangeliet også utenfor disse områdene, og uten å ta æren for det arbeidet andre har gjort ut fra sin målestokk. For den som stolt, skal være stolt av Herren. Det ikke den som gir seg selv anbefaling som består prøven, men den som Herren anbefaler. Og da har vi kommet til kapittel 11 i 2. Korinterbrev. Jeg skulle ønske at dere ville tåle litt galskap av meg. Ja, dere får tåle det. For jeg vokter dere med Guds brennende sjalusi. Jeg har lovet dere bort til Kristus, og bare til han, for å føre dere framfor han som en ren jomfru. Men jeg redd for at slik slangen narret Eva med sin list, skal også deres tanker bli ført på avveier, bort fra den oppriktige og rene hengivenheten til Kristus. For dere tåler svært så godt når noen kommer og forkynner en annen Jesus enn han vi forkynte, eller når noen får en annen ånd enn den dere har fått, eller et annet evangelium enn det dere har tatt imot. Jeg mener at jeg ikke står noe tilbake for disse superapostlene. Om jeg kanskje ulærd i talekunst,
ikke uten kunnskap, og den har jeg alltid og i alle spørsmål lagt fram for dere. Var det kanskje en synd av meg og at jeg forkynte Guds evangelium for dere uten betaling, og dermed ydmyket meg for å opphøye dere? Andre menigheter har jeg nærmest plyndret. Jeg fikk lønn av dem for å kunne gjøre tjeneste hos dere. Da jeg var hos dere, ble jeg ikke til byrde for noen av dere når jeg trengte noe. For brødrene som kom fra Makedonia ga meg det jeg manglet. På alle måter passet jeg på å klare meg uten hjelp fra dere. Det skal jeg også gjøre heretter. Så visst som Kristi sannhet bor i meg, den æren skal ingen i hele Asia få ta fra meg. Hvorfor? Fordi jeg ikke elsker dere. Det vet Gud jeg gjør. Men det jeg har gjort hittil vil jeg fortsatt gjøre. For noen vil gjerne ha skryt for at de er slik som jeg, men den muligheten skal jeg avskjære. Disse er falske apostler, troløse arbeidere, som opptrer som om de var Kristi apostler. Det er ikke noe å undre seg over, for Satan selv skaper seg om til en lysets engel, og da er det ikke rart at hans tjenere skaper seg om til tjenere for rettferdigheten. Men til slutt skal de få lønn etter sine gjerninger. Jeg sier igjen, ingen må tro at jeg har gått fra forstanden, men om dere tror det, så la meg være fra forstanden, slik at jeg også får skryte litt. Det jeg sier, det sier jeg ikke fordi Herren vil det. Jeg sier det i en slags galskap. For når så mange skryter av sine menneskelige fortrinn, vil også jeg gjøre det. Dere som er så kloke, tåler gjerne folk som har mistet forstanden. For dere tåler jo at noen gjør dere til slaver, utnytter og fanger dere, behandler dere overlegent, slår dere i ansiktet. Jeg må med skam tilstå at vi har vært altfor svake til den slags. Men det de andre våger, våger vel også jeg. Nå taler jeg i vanvidd. Er de hebreere? Også jeg. Er de israelitter? Også jeg. Er de Abrahams etterkommere? Det er også jeg. Er de Kristi tjenere? Jeg sier i mitt vanvidd, jeg er det enda mer. Jeg har hatt større strev, vært oftere i fengsel, fått flere slag og mange ganger vært i dødsfare. Av jødene har jeg 5 ganger fått de 40 slagene på ett nær. 3 ganger er jeg blitt pisket, 1 gang steinet. 3 ganger har jeg lidd skipbrudd, og jeg drev 1 gang et helt døgn rundt på havet. Stadig har jeg måttet reise omkring, i fare på elver og i fare blant røvere, i fare blant landsmenn og i fare blant utlendinger, i fare i byer, i fare i ørkenen, i fare på havet og i fare blant falske søsken, i slit og strev, ofte i nattevåk, i sylt og tørst, ofte fastende og uten klær, i kulden. I tillegg til alt det andre, har jeg det som daglig ligger på meg, omsorgen for alle menighetene. Hvem er svak uten at også jeg blir svak? Hvem faller fra uten at det brenner i meg? Skal jeg være stolt, vil jeg være stolt av min svakhet. For jeg lyver ikke, det vet Gud, vår Herre Jesu Far, som er velsignet i evighet. I Damaskus satte landshøvdingen til kong Aretas ut vakter i byen for å gripe meg,
men jeg ble firt ned i en kurv fra en luke i bymuren og slapp ut av hendene hans. Da har vi kommet til kapittel 12 i 2. Korinterbrev. Jeg må altså skryte av meg selv, enda det ikke tjener til noe. Jeg kommer nå til de syner og åpenbaringer som jeg har fått fra Herren. Jeg vet om et menneske i Kristus som for 14 år siden ble rykket bort til den tredje himmel. Om han var i kroppen eller utenfor kroppen vet jeg ikke. Gud vet. Men jeg vet at dette mennesket ble rykket bort til paradis. Om han var i kroppen eller utenfor kroppen vet jeg ikke. Gud vet det. Og der fikk han høre usigelige ord, som et menneske ikke har lov til å uttale. Dette mennesket kan jeg være stolt av, men meg selv vil jeg ikke være stolt av, i alle fall bare av mine svakheter. Og selv om jeg skulle ønske å være stolt, vil jeg ikke være fra forstanden. For det jeg sa ville være sant. Men jeg lar det være, for jeg vil ikke at noen skal gjøre seg større tanker om meg enn de får når de ser og hører meg. For at jeg ikke skal bli håmodig på grunn av de høye åpenbaringene, har jeg fått en torn i kroppen. En Satans engel som slår meg, for at jeg ikke skal bli håmodig. 3 ganger ba jeg Herren om at det måtte bli tatt fra meg, men han svarte, «Min nåde er nok for deg, kraften fullendes i svakhet. Derfor vil jeg heller være stolt av mine svakheter for at Kristi kraft skal ta bolig i meg.» Derfor er jeg fylt av glede når jeg for Kristi skyld er svak, blir mishandlet, er i nød, i forfølgelse og angst. For når jeg er svak, da er jeg sterk. Så har jeg da likevel gått fra vettet. Dere har tvunget meg til det. Jeg som egentlig skulle fått anbefaling fra dere, for jeg er ikke noe dårligere enn disse superapostlene, selv om jeg ingenting er. Men med stor tålmodighet har jeg gjort en apostels tegn blant dere, tegn under og mektige gjerninger. Satte jeg dere lavere enn de andre menighetene? Det må da være at jeg ikke har ligget dere til byrde. Tilgi meg denne uretten. For 3. gang står jeg nå i ferd med å reise til dere. Men jeg skal ikke bli til byrde for dere. For det er dere selv jeg vil ha, ikke det dere eier. Det er jo ikke barna som skal samle rikdom for foreldrene, men foreldrene for barna. Jeg vil med glede bruke alt, jeg selv blir oppbrukt for deres skyld. Skal jeg bli mindre elsket, fordi jeg elsker dere mer? Det kan være, som noen sier, at jeg ikke har vært til byrde for dere, men at jeg er slu og har vunnet dere med list. Har jeg kanskje utnyttet dere ved hjelp av noen som jeg har sendt til dere? Jeg ba Titus reise og sendte en annen bror med ham. Har Titus utnyttet dere? Har ikke vi handlet i samme ånd og gått i samme spor? Nå har dere nok lenge tenkt at vi forsvarer oss overfor dere. Nei, vi taler for Guds ansikt i Kristus. Og alt dette er sagt, mine kjære, for at dere skal bli bygd opp. For jeg er redd at jeg ikke skal finne dere slik jeg vil når jeg kommer, og at dere ikke finner meg slik dere vil. Jeg er redd jeg skal finne strid, rivalisering,
hissighet, selvhevdelse, baktalelse, sladder, hovmod og opprør. Ja, jeg er redd min Gud igjen skal ydmyke meg blant dere, når jeg kommer, så jeg får mange å sørge over, fordi de har syndet og ikke angret urenhet, hor og utskeielser de har drevet med. Og da har vi kommet til kapittel 13 i 2. Korinterbrev. Nå er det tredje gang jeg kommer til dere. Etter to og tre vitners utsagn skal enhver sak være avgjort. Da jeg var hos dere for andre gang, advarte jeg dem som hadde syndet. Nå når jeg er borte fra dere, advarer jeg dem og alle de andre på nytt. Når jeg kommer, vil jeg ikke vise skånsel. For dere krever jo et bevis på at Kristus taler gjennom meg, og han er ikke svak mot dere, han er mektig hos dere. Han ble korsfestet i svakhet, men han lever i Guds kraft. Og vi er svake i han, men vi lever med han, hos dere i Guds kraft. Ransak dere selv om dere er i troen. Prøv dere selv, eller merker dere ikke at Jesus Kristus er i dere? Består dere kanskje ikke prøven? Jeg håper dere vil skjønne at vi holder mål. Vi ber til Gud at dere ikke må gjøre noe ondt, ikke for å vise at vi holder mål, men for at dere skal gjøre det gode. Så kan det gjerne se ut som om vi ikke holder mål, for vi makter ikke noe mot sannheten, bare for sannheten. Derfor gleder vi oss når vi er svake, hvis bare dere er sterke. Vi ber oss om at dere skal nå fram til større modenhet. Jeg skriver dette før jeg kommer, så behøver jeg ikke å være streng når jeg kommer, og bruke min fullmakt fra Herren, for den har jeg fått for å bygge opp, ikke for å rive ned. For øvrig, søsken, gled dere. Ta imot både rettledning og oppmuntring. Vis enighet, hold fred, så skal kjærlighetens og fredens Gud være med dere. Hils hverandre med et hellig kyss. Alle de hellige her hilser dere. Vår Herre Jesu Kristi nåde, Guds kjærlighet og den hellige ånds samfunn være med dere alle. Og da er vi ferdig med 2. Korinterbrev, og da er det tid på å se på bønnekalenderen. Og hvis vi kikker på bønnekalenderen i dag, så er det jo mandag, og 23. januar, og i dag så er det et rødt merke på datoen. Det betyr at regjeringen har møte klokken 12:30. Og så ser vi at i morgen så er det farge, og der står det at blant annet Nord-Hålogaland og Stavanger har møter, og når det er blått på kalenderen, så betyr det altså at det er bispedømmerådene i de respektive bispedømmer som har møte. Så det er altså bispedømmerådsmøte i Tromsø og i Stavanger i morgen. Så det er det viktige vi ber for både i dag og i morgen. Og så, hvis du er inne på hjemmesiden vår, kirken... Punktum BE, så ser du på venstre side de langsiktige bønneemnene, og der må vi jo da be for kirkerådsdirektørstillingen, der det skal være ansettelse i løpet av mars, og vi ber for kirkeforliket, som skal behandles dette vårsemesteret i storting og regjering, og særlig å be for lovene som blir utferdiget ut ifra denne forandringen. Og så er det for bønn om valg av et
godt nytt kirkeråd, og at vi finner fram til en kirkeordning som god og fleksibel, som fungerer i hele landet vårt. På en god måte, sånn at vi ikke bruker masse tid på å flytte papir i stedet for å fortelle om Jesus rundt i landet. Så er det med ny salmebok at vi får en god ny salmebok. La oss be. Kjære Jesus, takk for denne dagen. Takk for at du stor og at din nåde var evig. Og vi ber Herre om å kunne få lov å se mer av det, at din nåde har stor virkning i vårt land og vårt folk. Og vi ber Herre nå for bispedømmerådene i Nord-Hålogaland og i Stavanger som har møte i morgen. Herre, jeg ber at du forbereder de som sitter i disse rådene til å forstå hva som din vilje i de forskjellige sakene. Vi ber her om at de riktige menneskene blir ansatt på de rette stedene, de du har kalt og ønsker. Og jeg ber om at du gir stor visdom til å sette prestene på riktig sted i de forskjellige bispedømmene. Det ber jeg om i Jesu navn. Og ber også om for kirkeforliket, Jesus, behandling av det i regjering og storting. Vi ber Herre om at det går lett, og vi ber for alle lovendringer, at det bare vil styrke den kristne tro i Norge og de kristne verdiene. Og det ber vi om både i skole og hele samfunnet generelt. Hjelp politikerne å huske vår bakgrunn og hva vårt land tuftet på, og ta konsekvensen av det i lovgivningen, sånn at det blir videreført. Og så ber vi om at kirken blir for frihet til å være kirke. Og vi ber Herre om at vi evner å velge oss gode ledere og styre den veien du ønsker, Gud, på alle måter. Kjære Gud, så takker vi deg for denne dagen og fordi vi får lov til å være dine barn. Takker deg fordi at du lot Paulus gå gjennom en mengde prøvelser, men allikevel så beholdt han livet og iveren for evangeliet. Kjære Gud, må du overbevise oss om den gleden som du gir oss, og oppmuntringen du gir i tjenesten. Jeg ber deg spesielt nå for de som på preste etterutdanningskurs, og alle som forskjellige steder, må du være med dem. Må du fylle dem med din ånd, og må du la dem bli fylt av glede. Det ber jeg om i Jesu navn. Så ber vi her også for valg av kirkeråd. Vi ber her om at vi får et kirkeråd som etter din vilje, der det godt arbeide, og der sakene går lett. Og vi ber også om en god salmebok og en god og fleksibel kirkeordning som virkelig kan tjene kirken på alle måter. Det ber vi om i Jesu navn. Og vi ber også i dag for valg av kirkerådsdirektør. Så vi ber her om at den du ønsker skal være i den stillingen, får komme i den stillingen og gjøre en tjeneste for deg. Og så ber vi for naboene våre. Vi ber om din velsignelse for de, at de må vokse åndelig. Og vi ber om godt fellesskap der vi bor. Og vi ber også for familien vår. Vi velger å tilgi de som har såret oss, Herre. Og vi legger det bort. Og vi ber Herre om godt fellesskap i familiene våre. Og vi ber om frelse og fred. Ber vi om i Jesu navn. La oss be Fader vår sammen. Fader vår, du som i himmelen.
La ditt navn holdes hellig. La ditt rike komme. La din vilje skje på jorden som i himmelen. Gi oss i dag vårt daglige brød. Forlat oss vår skyld, som vi også forlater våre skyldnere. Led oss ikke inn i fristelse, men frels oss fra det onde. For riket er ditt, og makten og æren i evighet. Amen. Ta imot velsignelsen. Herren velsigne deg og bevare deg. Herren la sitt ansikt lyse over deg og være deg nådig. Herren løfte sitt åsyn på deg og gi deg fred. Amen. Og da gjenstår det bare å si takk for i dag, og velkommen tilbake senere. Gå i fred og tjen Herren med glede.